Fem på presenteres av bedriftslån og kassekredit fra Aprila Bank. Hallo, det Siri. Hei Siri, det Kjartan Sjofel fra Fortum Energi. Hei. Hei. Du informert om den strømdugnaden hvor vi nordmenn skal samle litt billig strøm til Europa? Nei. Nei, vi skal gå sammen om å redusere vårt forbruk så at vi kan eksportere enda mer til Europa som trenger det sårt. Ja. Du flink til å skru av lys og sånt om dagen? Ja, guri land. Ja. Jeg bor i mørket og i kulda, ja. Ja, det bra, og det jo litt sånn myndighetene vil at det skal være fremover, så vi kjenner litt på det. Jeg student for den strømregningen. Ikke sant. Varmekabler? Ja. Skru da. Og andre apparater du bruker? Ja, det så vidt. Jeg bruker bare steikommen, tror jeg. Steikommen bruker? Ja. Vaskemaskinen og oppvaskemaskinen når okay. det må. Du i nærheten av den vaskemaskinen? Jeg kan gå dit. Ja, gjør det. Så skal jeg lære deg et lite trikk som er en del av dugnadsarbeidet. Okay. Og dette fint at du også får spredt til så mange som mulig du kjenner, for vi får jo ikke ringt i alle, ikke sant? Nei. Hvis du lukker opp luka til vaskemaskinen din. Ja, den står oppe. Den står oppe, og så kjenner du inni deg med trommelen hvilken vei du må dreie den som gir mest motstand. Å herregud, nei, det vet ikke jeg. Ja, vi kjenner etter når du snurrer den rundt deg. Den helt lik. Lik, ja. Ok. Da sier vi mot klokka nok mest sannsynlig. Vi kan måle det her, og hvis du, kan du bare prøve å dreie noen omdreininger til høyre der? Ok. Se der, ja. Og så til venstre. Venstre? Ja, så mot klokka, kan du si. Sorry, meg. Nei, da, du gjør det helt riktig. Der, ja. Oh, ja. Nå lager du allerede strøm som hjelper både tysk bilindustri og franske bakere og hva det skulle være. Ja. Så sånn kan vi nordmenn hjelpe et strømfattig Europa. Ja, hvis jeg stopper å svare nå. Ja, da det ikke noe. Og olje- og energiministeren har jo allerede gått ut og oppfordret folk til å gjøre dette her i stedet for å gå på treningsstudio, for eksempel. Det høres jo kjemperart ut. Det ikke så rart. Det egentlig, dette jo veldig enkel fysikk. Okay. Du kan se for deg et dobbelt polsystem med to magneter og en ankervikling, og så sitter det børste på hver side, og så får du en yttre strømkrets og sender energi til Europa. Men hvis du prøver å bare dreie den 5-6 ganger rundt, og så teller du for hver omdreining. Ja, men jeg har gjort det. Ja, men jeg så det ikke her. Men jeg litt opptatt. Kan jeg få ringe opp søsteren min? Ja. Jeg akkurat ringte meg siden. Snart, men vi ikke helt ferdige med instruksen. Nei. Nei, nå hører jeg at folk sitter og ler. Hvem det som sitter og ler? Jeg vet ikke. Hvor mye tid kunne du satt av per dag til å sitte og dreie på den trommelen, tror du? Ingen tid. Hvorfor ikke det? Slutt å tulle. Kan det hende at det noen som hører på P4 som ler? Kanskje. Kanskje søsteren din til og med er hun som har tipset. Hun som prøvde å ringe meg akkurat. Det kan vel hende, hvis det Kristine. Det det. Nå sitter jeg og snurrer i vaskemaskinen. Ja, men så flott da, du. Åh, nå er det så lett lurt.